Oh, check. I think shit clip bitches, silence and test of jail. Ah. Blow, three burst. Oh, I got two blocks. Okay, okay, okay. C'est le canard. Le temps de... Pas de temps, je sais pas. Ah, mais c'est tout. Ah, ja. Jeg bare tricker dem litt da, så har vi dem. Det var da jeg døde. Ok, det er noen i shoppingsenteret. Jeg tror kanskje bare jeg er hjemme med det huset her. Til høyre, det huset på hjørnet helt til høyre. Hvem skyter dere mot? Det er på taket, Nei, kødder du eller? Åh, nydelig. Finn Dana. Han er skaren. Pass på kompiser. Kommer opp til meg. Han finisher. Shit. Åh, nydelig, nydelig. Kommer fler. Kom. Karol, hjelp Karol, du også må hjelpe. Den var to stykker med skar. Hvordan? En til her. Ja, timer av. Han ene røsser på taket. Jeg kryper inn i bygningen. Kast opp lenger til høyre. Karol. Bra. Vi går over det. Der ja. Nydelig. Ah, shit. Han siste er også Dan-attak, han blir... Hvorfor skal de være så homser? Ja, jeg er jo 30 da. Nå rekker de å heal også. Han har skar, så det vinner ikke. Det får vi se på. Jo da, dere vinner hvis dere tar den med shotgun. Hakker shotgun. Tactical SMG er dritt. Alle er på taket. Skal jeg bare løpe ut og prøve, eller? Ja. Ok. Bare YOLO. De droppa inn. De er inne nå. Her. På meg. Fyra. Alle er døde. Burde dem alle da. Let's go. Har du... Ja, han treffet alle. Jeg har du skar. Jeg har skar. Skarer. Cirka. Ja, jeg har min pad uansett, så det blir greit. Har dere medkits? Ja, chug. Jeg fikk på starten. Jeg fikk det på starten. Har du minishields? Minishields? Nei, jeg brukte den siste før jeg gikk i battle. Men det er mulig de hadde. Det er mulig, men de hadde ikke. Den sniper? Oi, hva faen. Den er syk da. Lilla tactical synge. Skal du ha den? Det ligger snart.
Du kan ha grønn pump da, og så du skyter først med den grønne pumpen, og så tar du av med den lille tanken. Jeg klarer ikke å bruke det. Skal du ha sniperen? Ja, har du sniper? Ja, det ligger der, ja. Du så den ikke, Alex? Nei, det var så jævlig mye shit der, jeg måtte bare heale. Jeg likte hvordan jeg rikket dem, men helt vanlig en. Ok, for at jeg ikke har materialer, så bare bygger vi til helvete, altså. Min padder. Det er også min padder. Nei faen, vi kan jo bare løpe til sikeren da. Det er jo så kort unna. Karol, jeg bare begynner å løpe. Så sparer vi den der minpadden. Hvordan fikk du det skinnet der, Alex? Kjøpte du det? Ja, det sto, det var ute for salg. Daglig salg. Det var halvpris greier. Åh, det er at jeg får bankkortet mitt. Det er så billig for deg til å ta fast da. 80 kroner. Det er jo superbillig. Det er ikke sånn season pass i Call of Duty sånn... 4 kroner. Nei, faen, Call of Duty presser jo penger ut av det da. Det var jo bare 2 måneder, men fortsatt. Det er superbillig. Og du får jo så mye ut av det også. Ja. Du har Scar du også, ikke sant, Karu? Ja. Nydelig da. Jeg kan dessverre ikke share noe AR om oss. Har du litt ammo? Hæ? Har du litt ammo? Jeg er 72. Helt greit. Det er så kult etter på slutten av rundene, når du har fått en marker. Så sitter du der med 1000 i skudd og sånt. Når du har fått 1000 i skudd og sånt. Altså det er mye med mye byggere å ha mye programmer, ja. Skal vi bare løpe, eller Karol? Er det den siden da? Yes. På andre siden. Der så kan vi bare ta oss og bygge oss opp på toppen av fjellet, og så plan. Nei, vi kan løpe. Vi kan spare en fjellet på. Kan ha en fjellet på bryt. På midten av basen eller noe sånt. Ja. Ja, så har vi bryt mye. Ja, jeg prøver å få tak i noen brick. Ja, jeg bare tenker. Hva tenker du, Tim? Skal du kjøpe Rainbow, eller? Eller skal du kjøpe Ark, eller hva skal du kjøpe? Jeg ringer min. Ja, fy faen. Rainbow? Jeg kan sjekke nå. Det blir fullt lag da. Nei, vent da. Dropper dere ut fra kusinen for å spille med Tim? Hæ? Dropper dere ut fra kusinen for å spille med... Droppet det på EP1? Ja, bitter. Det er EP1. Hæ? Jeg har aldri droppet det på EP1. Nei, men sånn... Bytte på, da. I så fall så blir det 2 fulle lag. Ja, jeg hadde tenkt det. Hadde ikke noe hatt det. Fulle lag. Det er bare 5. Dere er 5 med Fredrik og Simon, og så er det 5 med meg og han. Ikke rett nok. Nå kommer en ny operasjon nå hvert øyeblikk, da. Ja, da skal jeg spille helt på. Ja. Det var det som kom til å være. Det kommer til å være zombies kommer nå på tirsdag. Kommer zombies til. Ja, da kommer hele operasjonen. Å, til venstre for oss. Ser ut som det bare er én sånn forløpig. Nei, det er to. Han mener jeg. Jeg kan ikke. Hæ?
Hvordan Jeg kan andre? ikke se det, typ, før jeg allerede har kjøpt det. Men jeg så Du kan ta han som er bakisk, da. Ja. Men bygger for harde livet din nå, gutta. For en Takk. Advanced Edition. Åja, ah, han er der, ja. Så det, så det er hvertfall billigere enn 300. Det er liksom høy. Ok, Karol, pass på han til høyre. Oh, såpass. Og Ark. Å oh, nei, å oh, nei. Dæven. Ja. Ja. Takk, Alex. Det er fint. Jeg kjøpte det samme med Alex, men Alex han ditchet meg med en gang. Hva sa du veldig vis? Jeg ditchet ikke min. Jo, jo. Skal vi bygge... Ja, men... Når du skal ta så svette 24-7, da blir det kjedelig. Jeg rekker ikke å komme frem. Jeg rekker ikke å komme frem. Jo, bare band-aid. Jeg har ikke band-aid. Jeg droppet dem til deg, jo. Jeg droppet dem til deg, jo. Ja, det er fint. Ja, samme faen. Greit. Det... Bare løp. Jo da. Ja, hvis jeg ikke rekker, så kan jeg bare gå inn og krabbe ut. Det er rekker, da. Men, nå er vi ganske lavt. Nå er vi ganske lavt. Og vi har ikke noe. Ta og rest meg. Karol. Litt risky business, men det er ok. Ok. Jeg holder bandages, så droppet jeg 6 til deg. God damn it. Bare heal sånn, faen. Det er litt shit at du ikke har noen... noen shit. Jeg hadde jo heller ikke det. Har du noe ARM eller hva? Oi, det er en som løper på utsida cirkene. Driver og lyter eller noe sånt. Kommer til å komme ut ved treet her nå. Han har alle skildene hans er borte. Nei, bare glem det. Tok bare mye av den. Ok, gå. Vi går bare på toppen av huset her. Han er rett der. Jeg har bare 17, jeg har bare 17 skudd igjen. Karol, bare løp. Bak bygningen her. Her, her, her. Kommer til meg, Karol. Kommer til meg. Opp. Du har vel ikke tilfelligvis noe ARM, eller? Nei, jo. Hvor mye? Ser. Ok, gå. Gå, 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 gå. Har du sniper ammo? Ja. Litt. Oh. Bare bygg. Bygg som faen. Det er ganske kraftig lag. De gutta som er der borte. Nei, hvis de blir drept, de som er oppe på toppen, så kan vi lute dem. Ja, jeg får bli her. Oi, jeg får ikke... Faen, det er det. Nei, hvem har baila? Oi, der kommer det. Der kommer det. Hvor kommer det på? Det er litt... Han har trappa rett under der. Så du den ikke? Han løp akkurat forbi. Hvor? Rett her. Ja, den er vi da. Ja, finisha. Yes. Han... Ok, han hadde... Og legger det ut, ja. Ja. Gå, skar.
Jag menar inte gold score. Ja, det här är legendary score. Vi får den här 200 stopp till honom. Fuck den då. Han vinner gold score. Ja. Ja. Så du kommer till mig, Alex? Ja. Till mig? Ja, jag ska bara ta resten av det som fallt här. Jag går och tar tryggen och vinner. Jag dricker. Nej, fuck det, alltså. Gick en rätt på plattformen. Kudder du eller? Är det lov på ammo eller? Nej. Nej, okej. Okay. Fan, var det inte tryggen när du har mött upp då? Jag förstår. Fuck it. Har du noe... Nei, det er ikke det vi har gjort, men det er ikke det. Ja, det er kjeste høyre her. Oi, hva faen? Det er straffet for å ikke ha pickaxen fremme når du plukker opp bandages. Oi, det er andre her. Nei, det er deg. Fuck, ikke skrøm meg da. Yes. Hva fikk det? Shield. Ok, hvor er den blå sniperen din da? Jeg har en, og det er en oppe. Har du ammo til SMG-en min? SMG, jeg har... ja. Jeg har jævlig mye, faktisk. Firkant, trekant, og så... Jeg vet det. Jeg er ikke så mye. Det er greit. Bare sånn at vi får litt fortgang i det. Alex er ganske mye, altså. Alex er sånn sånn... Vi spilte Rainbow, så han fortalte meg alt hva jeg skal gjøre, altså. Shit. Tar du halvparten av ammoen på sniperen din, eller? Ja, jeg har 230, så. Kom igjen. Ja, du kan få 30. Du vet, du kan trykke på trekant, liksom. Du har ikke RPG. Og så kommer Alex. Du vet, du kan trykke på trekant for å dele ammo i to. Ja, men det er bare det tok så lang tid, skjønner jeg, sa jeg. Ja, men jeg delte... Åh, det er den her. Jeg delte ikke ammo på siden. Dana den ene. Bødden. Åja. Faen, vi skal ikke bødde. Hvor er bødsa? Pass på sniper. Fjellet? Eller... Rocket launcher? Nei, men skyter andre veien. En launchpad til, skal vi bare waste den. Åh, her er det rett og slett. Oi, nå har jeg 1000 skudd. Karol. Ikke at jeg er ute, eller? Ser. Warning shot. Skal vel bygge som faen, eller? Ja, vi vil bygge inn i... Ja, men... Jeg hadde tenkt å mime på det, da. Hva? Hvor er de der andre gutta? Jeg vet ikke. Her er det skikkelig åpent. Jeg tror de kommer fra nord-øst. Ja, de gjør det. Ok, pass på, Karo. Det er fight der borte. Jeg er oppe i høyden. Jeg treffer den ene. Den bak oss, Karl. Dana? Det er... Alex. Alex, er du bare skatt? Sniper finish. Sniper finish. Alex. Hus. Nei, faen, Karl, du blokker skuddet mitt, kødder du? Ah, faen, ringen. Hvor ikke skal? Ah, kom da. Kom. Han feil bra. Han er død, Sirke. Jeg pusher han inn. Oi. Nå er du utenfor, jeg. Åh, Alex, legend. Det er den siste, tror jeg. Det er den siste her til venstre, han ikke. Jeg ser han.
Hvor? Nei, ikke nede i videoen, det. Nord. Yes! Nei. Deilig, Alex. Da, salut da. Drøsse litt salt over såret. Hva faen? Jeg fikk en report av det, Alex. Så.